Herregud, hvor fin jeg er. Ja. Hva så kjær? Hei, Barbie. Hei, Ken. Vil du være med på en tur? Ja, selvfølgelig vil jeg det. Ja, så hopper jeg. Ja, kom igjen da. Skynd deg. Og Ken, så artig at vi kan fare ut på tur i lag. Herregud, den fine bilen du har. Det er den nye bratsmodellen. Tofe. Barbie, Barbie, hvor du har tenkt deg? Hva har jeg sagt om den der Ken-fyren? Men mamma da, jeg er jo lei av å bo hjemme med deg. Jeg og Ken, vi skal flytte til Tromsø. Til Tromsø? Er du tull at du blir hjemme? Nei, Ken, kjør! Kjør! Er du sikker, Barbie? Ja, for svarte! Kjør! Nei, ikke kjør! Nei, men kjør da! Nei! Kjør!